Denne plassen her er Jamsund. Ja. Er det her vi skal? Karl? Sitte bildet til Sindres trenerårsdag, som han ikke har penger på. Nei, men skal ikke vi ha kultur, lime og greier? Men da kan vi ta tre og tre da. Så er det bare en klipp på lim. Så gir vi seks stykker. Det må jeg da. Ja, måtte lære skuggen med 30 år, eller? Spørsmålet er hva nick vi skal bruke. Relding. For oss? Ja. Ja, noen av oss spiller veldig naturlig. Ja, for noen av... Så hvis du tar det bildet som Chris snakket om, og knekker det på den sur på den ikke klarer den. Vær så god. Ja, men det er noe ting.